Hei på dere, folkens! Velkommen til ny videoanmeldelse her på forsvingende.com. Ny videoanmeldelse per video. Jeg skal prate om en plate jeg presenterte i forsvingende uke 24, nå i 2023. Og det er en plate som kommer fra det svenske enmannsprosjektet Dance Banders, eller Dansbanders, som det muligens heter. Dance Banders med Z, både i Dance og i Banders. Det er en svensk vokalist som heter Linus Lindholm som står bakom navnet Dance Banders. Han har gitt ut en rekke singler om siste, ja, par-tre åra, kanskje mer. Det har hovedsakelig kommet singler ifra, men nå har det kommet et fullt album med hele 25 låter på. 4-25 spor er det på den plata, og den heter Samlade singlar med Z. Samlade singlar, altså, med Z, og det er en plate som har tatt for seg. Altså, der finner vi om hovedsakelig det meste til den Linus har gitt ut på singler de siste åra. Og der finner vi både dansebandhits og andre slagere fra Sverige som en Linus har gjort om til dansebandversjoner. Han har dansebandifisert om, og der er det veldig mye forskjellig. Både kjente låter og låter som i hvert fall jeg ikke har hørt om før, da, men som jeg syns var fine i hans versjoner. Vi finner også en sånn remix, EPA-remix. Plateselskapet Atencia, de gir ut en rekke sånne EPA-remixer for tida. Tar forskjellige låter som artister de sier spilte inn vanlige versjoner tidligere. Og disse EPA-remixene, de er ikke helt i min stil. De spiller aldri for svingende, for de er veldig harde, sånn rocka, veldig sånn hard rytme på dem. Så disse EPA-remixene, de får du aldri høre i for svingende, men det er med en sånn EPA-remix her, og bare så det er nevnt. Mine favoritter, jeg har en favorittlåt som heter Lørdag på fredag, som kommer fra V6, tilbake til 90-tallet. Sist på 90, sist på 80, først på 90-tallet kom de med Lørdag på fredag. Det var en av mine favorittlåter med V6 i ungdomstida. Så det er en av mine favoritter på ny plate av Dance Banders. Og så er det med en sånn fin medley med en rekke svenske kjente hits som heter Førfestmedley. Der finner vi også veldig mye bra. Det er en lang medley på 6 minutter. Hvor du finner en rekke kjente svenske slagere, og der var det veldig mye jeg likte når jeg hørte gjennom den. Så det var en medley der jeg storkosa meg hele veien igjennom. Og når det gjelder Linus, så er jo han en dyktig vokalist, han synger veldig bra. Og låta også produsert veldig proft og fint, synes jeg. Det er veldig helproft fra første til siste tone, og helt ut i fingerspissa så er det profesjonelt gjennomført. Så det er en fryd å høre på en Linus han synger. Dette er dansemusikk helt i klasse med den store toppbanda i Sverige, får jeg si. Sånn lydmessig og musikalsk og teknisk, så er det virkelig lagt ned en god jobb i studio med denne produksjonen her. Og hva Linus gjør utenom å synge, det vet jeg ikke. Han har nok en produsent, jeg vet ikke om det er Martin Klaman som er produsert, eller om det er Markus Persson, lurer på om Martin Klaman, men ta det med klippe salt, det med produsenten. For da er jeg litt usikker på hvem som har produsert denne musikken, men jeg mener jeg har sett noe Martin Klaman inniblant der, uten at jeg er 100% sikker. Men Linus han synger i hvert fall, og har arrangert låta, slik at de har vært i dansebandversjoner, selv om det egentlig ikke er dansebandlåter. I utgangspunktet så har han dansebandifisert dem, så det har blitt dansebandstil overalt sammen. Og hovedsakelig så er det uptempo låter på denne plata, og det er veldig positivt for min del, for det er bra når det gjelder dansbarheten. Så synes jeg det er positivt at det er litt tempo på låta. Det er det på nesten alle her, med noen få unntak. Så det er en veldig bra plate, og på terningsskalaen så har jeg valgt å gi den en femmer på terningen. Det eneste jeg trekker ned for, det er at det hovedsakelig er coverlåter, at det ikke er noen nyskrive låter her. Det er det eneste som trekker ned, men det er jo det som er poenget med Dance Banders, at den skal ta for seg kjente hits og lage dansebandversjoner av dem. Så jeg kunne ikke forlange at den skulle ha noen nyskrevne låter med det konseptet. Men uansett, når det kun er coverlåter, så skal det mye til for å få toppscore her i forsvingende. Så det blir en femmer, men når jeg tenker etter, så bor det kanskje lagt på et plusstegn, men på radioen så ga jeg en ren femmer, så da blir det en ren femmer her på bloggen min nå. Så Linus Lindholm, Dance Banders, Dansbanders, eller hvordan det uttales, det er et veldig bra album, så jeg vil anbefale deg å søke det opp på Spotify for eksempel, eller på andre digitale plattformer. Dette tror jeg ikke finnes på CD, det tviler jeg på, så søk det opp på Spotify eller den digitale plattformen du bruker på nettet, hvis du hører på musikk på nettet, og hører på
plata der, for det veldig mye bra. Dere tror mange tek vil like den musikken. Og vil jeg ha en plate til en dansefest, en dansekveld, så den absolutt å anbefale. For der kan du svinge deg fra første til siste låt, det jeg bombesikker på, for der det dansbart absolutt alt sammen. Så blir det en solid femmer til Dance Banders og albumet Samlade Zinglar. Og med det så takker jeg for meg. Følg med her på forsvingende.com, så jeg snart tilbake med en ny videoanmeldelse.